Serum, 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 serum. Bir at direkt. Hayır. Emin, hayır. Ya, ya, Ömer. Bakrum! Yes! Sure! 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 Her ikte bana dur. Yüz kalma. Hayır! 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 Yes! Katu tava. Bana... Sto! Sto! Nei, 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 nei! Følg ned, Trond! Herregud! Kom oss rett, sier det! For lett! Kom igjen nå! Ja, ligger! Oppi, oppi! Har du hjemme? Nei, nei. Ja, det er bra! Ha det godt, du! Etter hvert fall slenge. Han venter mye cash på. Ja, men splikker helt opp. Er det da to mann hver gang? Så jeg har ikke kommet å gå opp, for jeg måtte komme inn. Det er bra, men det er det jeg likte. Hei, følg ned, følg ned! Følg ned, Gustav! Ja! Det er på isen på grøten, men på grunn av folk mange følger her. Det går også her, ser du? Det er bare i faen, ikke sånn.